Trust in me. Om en utestenger seg selv, eller blir utestengt, så kan det sikkert være vondt for mange. Men når de utestengte samler seg, så kan det bli veldig mye gøy. Jeg tror at det som Baron von Bulldog prøver å si, det at menn får lov å ta seg ut igjen. Det ikke homofile menn og outsidere, kanskje? Jeg vet ikke, vi har jo... Det du sier nå, altså. Jeg har noen av mine popstjerner her på besøk, du kan jo spørre dem da. For at, jeg mener, de elsker Baron von Bulldog. De klær seg i alle klærne, og jeg mener, jeg synes det litt skandaløst å påstå noe sånt, at det bare homofilt. Wow! Bravo! Altså, en outsider er en som ser på samfunnet från utsiden, og det tror jeg veldig sunt. For det at... Alltså all kultur, allt som sker idag som bidrar till kulturen, det må ju ske liksom från de människorna som är i minoritet. Jag menar, det finns inte plats för alla heller att vara på toppen av en pyramid. Kanske det är lite det vi prövar att göra idag, det är kanske att bryta gränser på en annan sätt. Att vi prövar att provocera, att visa att hallå, liksom, det är något som sker där. Där nya ting som gäller, där en ny mentalitet, en ny filosofi i samfunnet. Och jag säger inte att det är nog inte outside, alltså det är snarare tvärtom, att det är liksom, visst du ordentlig är realist idag och ser hur den samfunnet ser ut, så må du också känna att det är nya ting att se på verkligheten. Verkligheten är inte så enkel som att den är liksom fyrkantigt och det är liksom basfamilj och liksom villa, Volvo och två barn som är liksom lyckan i livet. Ja, Volvo, villa og to barn. Gro Dahle, velkommen. Takk skal du ha. Hjelper det med Volvo, villa og to barn for ikke å være outsider? For noen ting, kanskje. Ja. Ja, men jeg... To barn, de hjelper veldig godt. Da kommer man rett inn i miljøet. Rett inn i foreldresammenhenger. Ja. Men du er litt outsider, du, eller det? Jeg har alltid kjent meg som, ja, på siden, jeg synes jeg alltid har kjent meg som en fremmed i alle sammenhenger nesten. Ja. Bortsett fra i den lille kjernefamiliesammenhengen. Ja. Så da flykter du inn i det? Det er en flykt, jeg beskytter meg. Ja? Ja, det er litt sånn hvitt stakittgjære. Ja. Men du er forfatter, du er skribent, du har kommet med mange diktbøker, og du har skrevet dramatikk og så videre. Er det en del av det å være... Forfatter, det at den må være på utsiden? Det hjelper meg, i hvert fall som dikter, og i det ståstedet jeg har der, som litt kontroversiell, litt kompromissløs, litt original, så hjelper det meg veldig at jeg har stått på utsiden ganske lenge, at jeg pleier å stå på utsiden, at jeg er vant til å observere, og at jeg kan på en måte lage et motspråk, eller et utkantspråk, for å få folk til å se på en ny måte, for å vekke dem på en eller annen måte. Men er du sånn fra naturens side? Ja, jeg tror jeg. Jeg har alltid vært sånn. Ja. Når jeg på barneskolen, så følte jeg det, da merket jeg bare som et ubehag. Ja. På ungdomsskolen så ville jeg inn,
og var utenfor. Og på gymnasiet og universitetet så var det en trygghet i å være utenfor. Ja. Så helt fra jeg var voksen... Trygghet i å være utenfor? Og ikke ja, være kamerater ja, eller venn? Og... En selvstendig posisjon, hvor jeg på en måte kan stå støtt i mitt eget språk og min egen person og mine egne synspunkter, ja. Og så slippe å forholde meg til alle andre hele tiden. Det synes jeg er utrolig behagelig. Ja, for du reiste også fra Oslo, fra venner og sånne ting, og så, og så flyktet du på landet. Ja, men nå er jeg vant til å flytte, for jeg har flyttet fra Norge og ut og inn og frem og tilbake. Og så jeg tror nok at det er en blanding mellom medfødt personlighet og min oppvekst. Vi har løsrivet meg hele tiden fra sammenhenger og hele tiden måtte begynne på nytt. Ja. Og hele tiden stå utenfor. Og så har det kanskje blitt en, ja, en rolle. Så jeg er veldig glad for å kunne... ha den rollen. Det er vondt å bli mobba også, for det kan jo være litt problematisk. Ja, det var veldig vondt på ungdomsskolen. Da synes jeg det var veldig, veldig trist, veldig smertefullt. For det er en sånn tidspunkt hvor man ønsker å komme inn, og ønsker å bli tatt. Bli likt. Ja, bli likt, og bli elsket, og bli være en del av gjengen. Ja, men du skriver jo «elsk meg», «se meg». Ja, det var ikke mine ord. Det var journalisten som sa det. Men så det er klart at man har lyst til å bli likt. Det tror jeg nok er allment. Ja. Men i min jobb, det er på en måte, nå tjener jeg penger på å være på utkanten. Ja. Og ha mitt eget språk, og ha min egen posisjon, og ha mitt eget ståsted. Ja. Og så på en måte, i utgangspunktet, kanskje som ungdom, var det smertefullt. Men nå har jeg på en måte klart å reindyrke det, mer eller mindre. Ja. Og leve av det. Ja, men er det for å være original, da? Altså, er det litt sånn kalkulerende? Altså, Nei, jeg tror ikke det. Jeg mener å si at det ikke er kalkulerende. Ja. At jeg tror det er fordi at det er sånn. Litt gæren. Ja, men etter hvert så har jeg også blitt sånn at jeg vil heller være rar enn jeg vil være flink. Ja. Enn jeg vil være pen, enn jeg vil være godt likt, så vil jeg heller være rar. Så hvis mannen min, Svein, kommer hjem og sier så rar du er, så er det det koseligste komplimentet han kan gi meg. Flott. Nå skal vi se på noe som ikke er så veldig koselig. Vi skal se en blanding av søppel og skrekk. Liker den... Det er litt mørkt atmosfære, og det er litt sånn om død og sjokkerende cyberpunk-greie, trash. Jeg lager en av mine reaksjoner. Den er en mutant cyberpunk, female utgave. Ja, for den har i hvert fall en pupp, men hva er det her? Den er en, hva skal det være, en hjertepupp eller motor. For noen ting, en pumpe. Jeg finner deler i en container, og jeg tar med hjem, og etter hvert får jeg sammen hele greia. Så det er forskjellige ting, som jeg setter på, så jeg prøver hele tiden om den virker eller ikke. Så du lager det ut av søppel? Ja, det er 100% søppel. Jeg har lyst til å bruke pengene mine til andre ting, så hvorfor? Skulle jeg gå og jobbe fra 8 til 4 og gå og kjøpe ting hvis jeg kan finne det? Så det er for å slippe å ha 8 til 4 jobb? Ja, jeg har barn, og jeg har lyst til å være hjemme med barna mine. Og har lyst til å lage sånne ting i stedet for å gå og jobbe og tjene penger. Så jeg tjener litt penger med den greia her. Så. Jeg synes det ikke er ekkelt å jobbe med øynene og tennene til folk. Nei, den øynene er ikke så verst, men tennene må jeg vaske før jeg bruker den. Så du liker best å jobbe med ting som ikke er så veldig hyggelig å se på. Kan du ha et eksempel? Ja. Den er litt spesiell, den greia her. Derfor, den har en glassøye, menneskeglassøye. Så jeg finner den her i containeren. Da kommer en fyr løpende og sier, ja, det er glassøyen til faren min. Da sier han til meg, ja, jeg har en til den i den containeren, så har jeg fått to. Så du fikk faren hans sine glassøyene? Ja, så han vet ikke hva jeg skulle lage med den. Så. Men det er glassøyen til bestefar, og faren hans, og det er tenner fra bestemoren.
Og jeg har lyst til å ha utstilling sammen med musikk, sammen med andre artister, og ha litt så multikulturelle greier. Så i cyberpunk-kunst. Ja, velkommen i senga, Alexander L. Guren. Takk skal du ha. Hvordan blir man... Hva? Hyggelig å være, sier jeg. Ja. Få se da. Ja. Vi kan være i senga. Nei, vi skal ikke være slemme da. Men hvordan blir man... hvordan blir man forlagsredaktør, 28 år gammel? Ja, siden det var noen som ville ta sjansen på meg da, ansatte meg. Ja. Faktisk ble det som 27-åring. Hvis det, sier noe, ja. Så du kan si at, det er jo litt spesielt. Hva, måtte du liksom stryke mange oppover ryggen? Eller? Ja, skikkelig. Det er sånn ordentlig blåse sukker på folk. Ja. Det hjelper veldig. Da. Ja. Så, nei, jeg hadde vel gjort en jobb både på utdannelsen min, og det jeg har skrevet, og den jobben jeg har gjort i forlagsbransjen. Så var det en ledig stilling i det forlaget jeg jobber i. Og så ville de ta en sjanse på meg. Ja. Har du tenkt noe videre? Altså, har du noe med nettopp det vi så nå? Dette her at horror, trash... porno, alle de der ekstreme utgruppene, som, eller i hvert fall på, som opp til nå har vært utgrupper, at du er interessert deg for det? Ja, det tror jeg du er inne på noe der. At, fordi jeg er ung, så kanskje, er jeg kanskje den første i en generasjon nye forleggere, som vil lage helt nye bøker, som vi aldri har sett før i Norge. Og de får jeg en sjanse i hvert fall til å begynne med, så regner jeg med at det kommer mange bak meg som kan følge opp. Og du kan si, jeg er kanskje den første forleggeren i Norge som har tatt innover seg det man kan lære av for eksempel forfatter som Stephen King, og det å ha et bredt repertoar. Altså, vi vokste opp med Star Wars og Melodi Grand Prix, og så på Sam Jednan og Jahn Teigen som hadde spredt opp, ikke sant? Vi er ikke bare mennesker som har... er sånn nedstøvete bokmennesker, men vi er med i samfunnet, ikke sant? Og vi lærte forskjellen på guttekast og jentekast i gymmen, og... For du også... For det, altså, dere refererer veldig mye til film, da. Film, du også snakker om det. At du, du ser heller filmen når dere ser bøker. Ja, det er noe med vår generasjon, tror jeg. Mye mer mediebevisste, og mye mer ja, løserevende filmkulturen. Jeg tror du har veldig rett til å si det med finkultur, fordi det skiller veldig mange av de litterære verdiene som jeg prøver å bygge på når jeg velger ut bøker og jobber med forfattere, som også du gjør i en del i din jobb, er jo helt andre litterære verdier enn det vi ser mine forgjengere har gjort. Men er det kroppen og det ekstreme som er utgangspunktet? Er det fordi at det er de virkemidlene som vi har tilbake der? Så jeg elsker bøker som, kan du si, ekspanderer effekten. Altså det er let's get down and boogie, altså. Den type bøker synes jeg er jævlig kult. Og ikke bare disse veldig, veldig mellom linjen og veldig sånn lavmelt og stille og fine små skildringer. Men jeg vil ha, gjerne ekspandere effekten, altså dra den helt ut. Ja. Det var først etter det siste boka at det ble virkelig medieoppslag med deg, eller i hvert fall veldig store. Ja. Og det er noe av den samme tingen du... Ja, ja. Det er fokus på det groteske. Og jeg elsker det groteske, jeg synes det er en nytelse. Og det tror jeg nok er litt for vår generasjon. Den... å få lov til å hengi seg til horror, som du sier, til trash. Og tenke på Eurotrash også, som ja, også ja, du, er en stor kopp. Det er det beste ved NRK 2, det er Eurotrash. Ja, ja, ja. Ja, jeg tar det opp. Det eneste TV-programmet jeg tar opp, ja. Faktisk. For hvis jeg orker ikke være så sent oppe. Og så får jeg sette dagen etter. Det synes jeg er kjempegøy. For jeg tror ikke vi er så redde for å trykke på en del sånne tabu-knapper, som ligger der tross alt fortsatt, tror jeg da. Det er, ja, det er en tabu enda. Som finnes enda. Jo, da, blant 68-erne er det vel det. Det er tabu fortsatt. Det er en god del tabu som det går an å røske litt i. Og jeg synes det, men det er andre tabuer enn å vise seg naken, for eksempel. Det er kanskje tabuer, ja, for meg, når jeg skal provosere, så er det det å amme. Ja, det ble det veldig mye i mediestormen, ja. Fordi du ammet... Jeg ammer mine barn til, jeg er ganske høyt opp i alderen, ja, til 6 år. 15-16 år. men på Eskimo-kulturer, da er det jo status for en kvinne å ha et ammende barn. Ja. Og ja, du kan se opp til 30-åringer komme hjem for å jakte for å få seg en sup av mor. Og det synes jeg det er en helt annen måte, men vi må finne andre måter å ja, men da er det går på kroppen, det blir veldig, det fort knyttet. Ja. Veldig det sanselige kroppen. Så, for meg er det sånn gjenoppdagelsen av menneskelig anatomien, altså, at hjernen er bare en del av oss, men det har med hele kroppen å gjøre. Ja, ja. Det er sånn renessansetankegang, altså kunnskapen om kroppen er veldig viktig, bruker kroppen. Ja, men før så kunne man provosere og gi reaksjoner ved å bryte en konvensjon. Ja.
Altså, man brøt med den formelle dannelse. Ja, det er klart. Men det er ikke mulig nå lenger, så nå går det mer ekstremt til verks, da. Kan du si det sånn? Riktig, ja. Men før, det var jo i 70-året, så var det også det med søppelbilder, hvor man kunne ta hva som helst inn i bildene, og glasskår og aluminiumsbiter og sånn, så var det søppelbilder, og så var det kult. Men man må gjøre mer enn bare å ha søppel inn i bildene. Man må gjøre mer enn bare banne. Man må gjøre noe som angår folk. Prompe. Prompe, for eksempel. Prompe, for eksempel. Ok, vi skal se hvordan du kan stigmatisere og bli skikkelig upopulær. Ja, da. Norwegian fart compilation. A tribute to ass. Det er det beste jeg har gjort, altså. Det ene, eller det er liksom det eneste jeg kan genuint si at kunne ikke ha blitt bedre. Da trenger vi først en stor kjele, fordi det er... jeg lagde i en stor kjele, og vi tenker, ok, hit det nå, men... Alle har en genuin interesse av promp. Man kan si at man synes man ikke har det, men alle er interessert i promp. Altså, alle har tatt opp promp på kassett på et eller annet tidspunkt, ikke sant? Det ligger i skuffer rundt omkring, alle har det liggende. Altså, det er en slags mer sånn opp av skrivebordsskuffen feeling på dette her. Så alle hadde liksom i lekse på forhånd, og har spist rosiner. Så alle liksom hadde spist rosiner i 2-3 timer før de kom, liksom. Hvor gjorde jeg posen? Der. Løk, skjær dem opp. Skal jeg gidde å gjøre det? Nei, jeg bare viser det. Man har det oppi løk, skjærer det i små biter. Har det oppi her det også. Tørrgjær. Litt tørrgjær i vannet, eller så mye du orker egentlig. Og moro å høre hva folk kan få til når de bare vil. Det er masse teknikker, men vi hadde teknikeren som var med her. Raymond, det er han som har det helt klart lyseste her. Han hadde en teknikk hvor han dro seg i skjenkene, mens han strammet knuten og ga alt han hadde av kraft. Og det var det mest høyfrekvente jeg har hørt i mitt liv. Morsomt, for så var det andre igjen da, som bare var helt løs, og det var bare som akkurat noen blåste i mikrofonen. Den er brun, gjennomsiktig. Sånn. Og så har man... Det var ikke alle som tok en hel terning med her. Det kan være greit å bare ta en halv den først. For det er mye sterkere enn det man tror. At du holder med en halv til... Hva for å prøve? Nei, du skal ikke ha det i gryta. Du skal, ikke i gryta? Nei, dette skal du drikke, ikke sant? Ok. For å sørge for at du blir maksimum luftig. Men... Så du løser ut her, og så må du må være forsiktig, altså, for du får ekstremt oppblåst mage av det. Ja, altså, jeg tok en hel, og det var også jeg som prompa mest. Så det er helt proporsjonalt med hvor mye du tar inn, tror jeg. Mm. Det er noen som ikke tok det helt tatt, så prompa mindre, liksom. Men den halven du får effekt av det, altså, herregud. Poenget er at vi ville ha minst mulig buksepromp. Så det var liksom, altså, du må, når du da i utgangspunktet tør å trekke ned buksa foran 10 andre kamerater, så er det jo det å slippe promp, det er jo bare... Det blir liksom, det er ikke noe spesielt i sakens anledning, det. Det smaker vondt, i hvert fall jeg liker ikke kokt kål, så for meg så var det liksom, det var en liten kamp å få i seg. Men da holder du jo liksom... løk og hvitløk oppi. Ja, du smaker som, alt smaker jo kål, for det er så innmari smaksvært. Og det hele avsluttes også med en veldig, veldig god promp, hvor det faktisk er det er et prosjektil som treffer mikrofonen. Det er sånn snøfnøgg, det er ingen som jeg liker. Ja, det er koselig med kroppen. Det er veldig deilig. Ja. Men du nevnte noe, dette her med at alle har en kropp. Derfor angår det å skrive, eller når du skriver om kroppen, ja. Så vil alle kjenne seg igjen. Så det er et bra utgangspunkt. Jeg tror det er et veldig bra utgangspunkt for å berøre flest. Det jeg er opptatt av er jo å gi ut bøker som berører et vidt spektrum av mennesker. Mm. Og det vi har til felles er at vi har en kropp, noen av oss har mistet en arm, og noen har 4 tær og sånn. Men stort sett så har vi en kropp med de fleste legemsdelene. Det er veldig godt å ta fatt i der. Og se fascinasjonen for de avvikende kroppene, ikke sant? Kvinner med skjegg, siamesiske tvillinger, skelettmannen, dvergen, alle disse... Elefantmannen. Elefantmannen, ikke minst, ikke sant? Men du har også skrevet pornoromaner. Er det utenfor fra det samme utgangspunktet, at alle er opptatt av kroppen? Alle er veldig. Det lærer jo pornografien da, at alle, kropp er veldig viktig. Det responderer alle på, kan du si. Mhm. Årsaken til at jeg skrev porno var jo ikke nødvendig med kropp, det var fordi jeg var veldig forelsket i en jente. Og det var den kjappeste måten jeg kunne tjene penger på, og det var den kjappeste måten jeg kunne besøke henne i Frankrike. Ja, det var av kjærlighet. Det var av kjærlighet, altså. Porno, for de var veldig flinke til å betale. Vakkert. Ja. Du tatt av studiene med det, altså. Ja, vel. Men en outsider, hvordan blir man outsider da nå? Når, hva skal jeg si, alle disse tabuene blir trendy, og jeg mener det med splatt
etter og det å vise gør og innvoller og det til slutt ingenting igjen. Men jeg tror nok at i hvert fall for min del som skriver så det å være outside eller stå i utgangsposisjon, det vil alltid være en forskning i språket. Det å være dikter vil alltid være en grunnforskning på ytterkantene og det vil alltid være ytterkanter av det kartlagte. Ja. Så jeg føler at jeg alltid med å grave videre. Nytt språk, nye områder, forske dypere inn i kroppen, for eksempel. Og jeg er enig med deg. Jeg mente også, det var outsider også et sosiologisk konsept. Ja. Så det å hete Gro helt normalt i Norge. Hvis du kommer til Mosambik, ikke sant, for eksempel som Gro, så du den outsideren med en gang, uansett liksom hvordan det er. Men jeg tror at slik jeg ser på outsideren, er også det at outsideren lar deg føle to ting samtidig. Mm. Den appellerer til liksom, den konservative delen av deg, som gjør at du får en god følelse av å være normal. Ja. Uansett hvordan jeg ser ut, så er jeg kanskje ikke så jævla stygg som han der som viser seg fram på Tivoli i dag. Ja. Men outsideren gir oss også en mulighet til å leve ut en drøm om å være annerledes. En drøm om frihet. En drøm om gi etter for barnslig maktfantasi, grådighet, seksuelle fantasier og så videre. Så disse to følelsene er viktige. Terje Rød Larsen synes jeg en interessant outsider-tilfelle i norsk samfunn i dag. Ja. På hvilken måte? Han ble jo medias takling av Terje Rød Larsen, og nå kommenterer jeg ikke hva som har skjedd. Nei. Sånn rent faglig, for det vet vi ingenting om det saklige der. Ja. Men outsideren får fram lyncheren i oss. Den sier at det er ok å joine mobben, og vi er imot deg, ikke sant? Ja, det er bestialsk. Vi, vi samler oss mot deg, og det gjør outsideren også. Samle flokken, samle stammen, og sette liksom merket. Men jeg synes akkurat det der gikk litt på menigmanns ønske om å filleriste noen. Mm. Men da ser vi at det er et ønske om å gjøre noe høyt lavt. Mm. Ja. Det er jo til stede hele tiden. Det men det er jo den klassiske, at det skal være et fall. Det er jo litteraturen. Ja. Det, er jo nesten, det er jo hele veien. Ja. Men det er da antihelten kommer inn. Ja. Som jo er det motsatte. Og der er jo outsideren, helten. Det er sant. Antihelten er jo en sånn. Men det er alltid, outsideren er jo helten vår også. Quasimodo, altså ringeren i Notre Dame, som nå kom på kino igjen. Ja. Han blir jo en helt for oss, ikke sant? Ja. Men han splitter oss i to følelser igjen. Avsky for hvordan han ser ut og det er, men også sympatien. Vi kan kjenne stokkerslagene som han får på seg. Mobbingen vi kjenner på oss, ikke sant? Ja. Så disse to følelsene er det hele tiden. Og da blir han også en helt, ikke sant? Men det er også det som får oss videre. Det er outsideren, det er utkanten, den som står på utkanten. Det er den som på en måte også kan trekke fra det menige, fra det allmenne, fra det generelle, og og så videre ut. Mm. Rebellen er liksom... Rebellen, men er det noe rebell? Er det mulig å være en bjørnbo i dag? Ja, si det du. Det er ikke lett. Jeg har en venn som heter Jonas Gardell, som er komiker og forfatter i Sverige. Ja, ja. Han sier at hadde ikke svenskene vært så nørde, dette må du ikke si hvis det er hvis dere kjenner svensker, hadde ikke svenskene vært så nørde, så hadde aldri han vært stor. Han ser på seg, han er drømmen om opprøret i det sosialdemokratiske Sverige. Mm. Han får ikke gjort noe politisk da. Nei, men han får mye medieoppmerksomhet. Det får han å tjene masse penger. Ja. Men det er også, det politiske opprøret i Norge i dag tror jeg ikke noe på. Men det finnes idealer, og det finnes frihetsrebeller allikevel. Og jeg tror på en måte Terje Rød Larsen var en slags sånn Peer Gynt-skikkelse, for Peer Gynt er kanskje den norske rebellen. Ja. Som også var outsider, kom tilbake. Ja, men Peer Gynt, han er jo, du sier han er en rebell, han venter jo alltid utenom, han er jo ikke noe særlig ideal. Men han fornyer, det er det den som står i utkanten gjør, han fornyer den allmenne trenden. Espen Askeladd. Espen Askeladd også, Han er jo mye mer den der som finner noe trash her og noe trash der og putter det sammen. Ja, han er ikke sånn. Ja, det er sant. Ja, og får det til. Mens han andre, Peer Gynt, er jo mer en litt sånn, ja, udefinerbar og ja. Jeg synes det er en artig parallell til Terje Rød Larsen, altså Terje som gjør suksess i utlandet, akkurat som Peer Gynt gjorde i fjerde akt, ikke sant? Ja. Så kommer han tilbake og betaler regningen. Julenissen da? Julenissen? Helt klar outsider. En av de største. Okay. Tusen hjertelig takk for at dere kom, og god jul. God jul til deg også, og deg. God jul.
Siden dette siste bølgeblikk, så skal vi nå få en kommentar fra en som har fulgt oss hele denne høsten her. Vær så god. I kjølvannet av den nye superkanalen NRK 2 har det dukket opp mange nye TV-talenter, og du er en av de som har vært med på å bygge opp denne enorme suksessen. Ja, men jeg liker ikke å planlegge for mye, men å sette i gang ting, ja, det synes jeg artig. Så jeg vel en slags gründer, tror jeg. Ja, hvordan da? Nei, jeg ser her nå da. Se nå. Ser du det? Det skjer noe, ikke sant? Ja, men hva har det med TV å gjøre? Ja, det er prosessen som er viktig. Færre resultatet, det betyr ikke så mye. Så at når jeg sa ja til å bli med NRK 2, så ok. Kanskje treffer jeg målgruppa? Kanskje ikke? Apropos målgruppe, har du lært noe å være med i Bølgeblikk? Nei, men jeg tror dere har lært ganske mye av meg. Ja, hva da? Ja, dette med tilfeldigheter. At liksom, om du sender et signal ut i eteren, samme faen og bra det er, så kan det jo hende at det er noen der ute som ser på det, vet du. Og hvem skal det være? Ja, det kan være noen som har glemt å slå av TV-en. Der har du noen. Så har du de som kanskje har dultet bort i den på-knappen. Der er også noen. Så har du ja, noen som kanskje er så fulle at de tror at det er fotballkamp de ser på. Der er ganske mange. Og så har du han der selgeren i TV-butikken da, som skal demonstrere den på-knappen for kunden. Der har du også flere. Sånn at du kan si, en ser her, ser der. Det blir promille og sånt, vet du. Ja, Lars, dette her var aller siste programmet. Ja, det er litt vemodig da, Kristin, er det ikke det? Jo, jeg synes jo det, men hva skjer med din karriere nå da? Har du lyst til å fortsette i NRK 2, eller? Ja, jeg skulle gjerne ha fortsatt, jeg, men da tror jeg måtte ha gjort noe annet, altså gjort det på en litt annen måte. Ja, hvordan da? Nei, for det at uansett hva de sier, vet du, så jeg tror det der med seeroppslutningen, det betyr mye. Ja, og det er ikke så lett, så hvordan skal man få det til? Nei, det måtte være det at vi ser mer på TV da.